komme på ungfolk? Fordi det veldig moro for å gjøre det man glad I, og danse eller spille eller synge. Og man får treffe mange nye mennesker som også driver med det samme. Jeg føler å lære masse nytt. Altså, det jo lærere fra andre steder og sånn, så de kan jo forskjellige andre typer sanger og danser og sånne nye triks og tips og sånn.